I dag blir det en bra dag. Klokken er den nummer 28. Deltag. Klassen mens fysikk. Debutant minus 178 centimeter. Finale. Og dag 2. Sandefjord Open 2019. Været her er helt nydelig i dag. Jeg vet ikke om du kan se det. Sol ute. I dag blir det en bra dag. Klokken er vel rundt, hva er klokken da? 10.13. Og jeg tenkte bare å filme kjapt i 5 minutter, og så skal jeg klippe på meg og ture ned. Ja. I går var det registrering. Og det var så lang kø, og det var så mange folk, så jeg valgte å ikke filme noe. Og været var skikkelig dårlig, og alt. Alt var... Det var ingenting som, var tids, som gikk etter tidsskjema, da, så det var litt vanskelig å få filmet. Men i dag skal jeg prøve å filme så mye som mulig. Jeg skal stille i minus 179 klassen. Vi er 11 eller 12 stykker med meg, jeg husker ikke helt. Så det er jo litt kult at vi er så mange som skal debutere. Som sagt, debutant. Første gangen. Gleder meg veldig. I går fikk vi en liten tern. Kan vi se hva formen etterpå. Men i dag skal vi få en tern nummer 2. Og så er det en liten glans eller shiny som de kalte det. En liten glans etter lag nummer 2. Ja. Det var ikke så mye spennende som skjedde. Det var bare registrering og ble målt høyde av. Det jeg har fått meg, det er et startnummer. Det er startnummer 28 her. Skal vi se. Jeg har jo tatt det ut. Her var vin fra i går. Den var faktisk veldig god. Kortet mitt. 177. Jeg har enda ikke fulgt det ut. 177 cm høy. Her har vi den. Nummer 28. Deltaker nummer 28. Vi søker formen kjapt før jeg turer ned til tern nummer 2. Danse der. Skal vi se. Føler at formen er ganske grei. Skal bli enda bedre med litt mer mat. Litt mer tern. Så er lyset ikke så. Lyset er jo litt dårlig her. Det er litt kult. Men jeg føler meg liten og svak. Men det er jo fordi at jeg har vært på diett den siste tiden. Men jeg er fornøyd med hvordan det ser ut. Så jeg får til rygg og så jeg er litt skikk med kamera. Dette er første gangen jeg filmer, hva for meg selv. Skal ta denne siden kanskje. Dette blir bra. Jeg gleder meg til senere tid. Så det jeg tenker er at tenk om jeg har glemt noe. Ja. Og det som skal skje videre er jo... Det er jo ikke så mye som skal skje. Som sagt, tern nummer 2. En liten glans. Så skal vi pumpe opp. Og så er det egentlig bare å sitte på backstage og vente til å bli ropt opp. Jeg er spent, men jeg gleder meg. Jeg tror det blir veldig bra.
Så ska vi söka lite på backstage och så ska jag se om jag kan filma pyttelitt. Men då blir det i så fall med mobil. I tan-området, för det att jag kanske tar med kameran där. För det att det är skittent och det är tan och det är folk överallt. Så vi ses snart. Ser du här? Alltså, det är faktiskt det. Se. Du kunde inte se nästan dig. Det var så mycket dålig ljus. Så bara det är inte vits att ta. Klassen mäns fysik. Debutant. Minus 178 centimeter. Finale. Jag roper ut. Så tar hoveddommer över. Startnummer 28, Damir Nesimi, Team Lifefit. Og startnummer 47, Sharram Fakhriya, Team City 24, Team City 24, 24-7. Her har vi. Vær så god, Henning. Bare en kjapp liten oppdatering av dagen. Det ble en tredjeplass på meg i mensfysikk. Debutant, 179 centimeter. Det er vanskelig for å lese. Men roomien min, han fikk andreplass i 170 centimeter og mindre.
bra. Resten av laget vårt, vi var 7. Jeg er medlem i team Live Fit, eller Life Fit. Vi var 7 mens musikk deltakere i helgen, og 6 av oss kom på blant 6 av oss fikk en finaleplassering, altså topp 6 eller bedre. En som gikk 5. plass, en som ikke kom på topp 6, og resten var topp 3 eller bedre. Så det var ganske bra. Nå skal jeg kose meg med donut. Skal vi se her. Skal vi se dere. Nå har vi spist pizza ute, nå skal jeg ha 2 donuts. Jeg har en Milky Way, pianøtter, riskaker og greier og greier. Og planen i dag er rett og slett å bare kose meg litt. I morgen skal jeg ha en god frokost. Og så er det å starte på diett igjen og gjøre meg klar for Oslo Grand Prix, som er om 3 uker. Yes. Det var faktisk veldig gøy, veldig spennende. Veldig nytt og veldig lærerikt for meg. Takk. Det er godt med en skit, Milla. Faen, det er så sykt godt ut. Her sitter jeg og koser med cheat meal, og så skårer Spania. Yes, du skårer Spania. Ai, for Norge det. Men cheat meal nummer 3 i dag. Yes! Smilet er fortsatt på plass. Deilig. Klar med. Carbs. Klar med å spise det mye. Fy faen.